Nå har vi veldig dårlig tid, fordi vi forsover oss, og vi skal til Las Vegas om... så vi har liksom pakket det, vi skal ha de få tingene, og så... Ja. Så vi må egentlig bare kjøpe oss og pakke oss, så snakkes vi på bussen, eller hvor enn vi skal være, så bye! Kan man slappe av litt, og så er det sånn kaffebar der, og så er det activities der. Maten er der borte. Hei, nå er klokka halv elleve, og vi er ikke på vei til Las Vegas, fordi det ble noen komplikasjoner og litt sånn misforståelser og sånt, så vi drar heller til LA på overnight i morgen. Vil du ikke være med? Jeg ser så stygg ut. Oh, ja. Si hei. Ja, så... Nei! Ja, så vi skal nå til Mission Beach. Prøve ut den stranda der, for den har jeg hørt er veldig bra. Får vi heller finne noe... Da gjør vi heller det, rett og slett. Og drar og bader og sånn. Bor oss litt rundt meg. Jep. Men en kjapp overview av rommet. Kristine står i hold foran tisen. Ja. Det er veldig rotete, jeg kan vise sånn. Her kommer du inn, det er kjemperotete, men her så vi jeg da. Jækla rotet og fint. Ja. Og så bort her. Så får Kristine se opp. Nei! Nå er vi egentlig klare, så da åker vi og kjøper som bussbillett. En talk to you later, bye. Så jeg tror ikke jeg har sagt det her til kamera. Jeg har snakket om det på Snap. Men greia er at vi er på språkkurs og ikke på språkreise, så vi er... Har mye mer frie tøyler, det er liksom mer voksen. Jeg er på språkreise, så tror jeg på en måte du har en turleder og en gruppe, og så på en måte får du, må du dra på aktiviteter, og liksom, du må liksom være med da. Her så er det liksom fritt vil, du kan gjøre akkurat hva du vil på fritid i, og sånn, så ja, nå skal vi på butikken. Siste gang vi snakket med dere, men nå er vi i hvert fall hjemme fra stranda. It's time for the daily chille. Here we guys go. Pretty happy about that. Nå er klokka 6:10, og jeg vet ikke, det blir kanskje litt rolig i dag, fordi vi skal redigere, og i morgen drar vi til LA. Så det blir heller til at vi drar til LA i morgen. Jeg gleder meg veldig mye. Men det er veldig mange som lurer på, jeg har fått veldig mange spørsmål sånn, har dere ikke blitt kjent med noen her? Er ikke det hele poenget? Jeg vet ikke hva det er, neida. Men vi er ikke på språkreise, sånn som mange andre YouTuber har vært nå. De som er under 18. De har liksom vært på språkreise hvor de har en turleder og sånt. Og du er på en måte pliktet til å gå på alle aktivitetene. Det er på en måte sånn, det er helt annerledes enn det her. Her har du frie tøyler, du kan gjøre hva du vil. Og på en måte du, det eneste som er obligatorisk er klassetimene. Ja, det er på en måte ikke det samme som språkreise hvor man på en måte er tvunget til å bli kjent med noen, om man sier det sånn. Så Kristine og jeg gjør på en måte bare hva vi vil og drar dit vi vil, men vi har snakket med mange mennesker og sånn som de i klassen vår, vi har blitt kjent med dem, men vi henger ikke med dem fordi de er, jeg vet ikke, de er jeg har 25 og 26 år liksom. Det er på en måte ikke ingen norske her, det er ingen svenske her som jeg har møtt en svensk. Neida, men vi skal egentlig bare slappe av og vente litt med å spise. Vi spiste sånn rundt 3 tida. Ok, nå er vi på vei til pizza her. To take some takeaway because we're lazy as fuck.
Okay, so we're walking to Pizza Hut. We're having a fire today, so... Bokstavlig talt. Tuller jeg glede deg? Nei, jeg mener det. Ja. Jeg vil bare si... Om vanlig, hvorfor sier han ikke 99.580 subscribers? 500? Ja. Because I haven't checked today. Hallo, nå avbryter du her. Poeng min var at dere aner egentlig ikke hvor jævlig og vanlig jeg er. Det er faktisk noe som... Hva faen? For kamera. Amalie, hvorfor sier han ikke alle subscriberne? Hun har bare kjøpt halvparten. Nå får jeg bare fem. Jeg liker å si hemmeligheten min til hemmeligheten. Jeg liker å ha det sammen. Men du skulle ikke komme ut på internet. Hemmeligheten fordi du lyger. Ja. Ja. Så derfor burde folk heller abonner på Ben Miskus. Grønne trynet. Til Pizza Hut. Her er Amalie, hører hjem. Hallo. Hallo Amalie, du kan faktisk ikke ta med det her i vloggen. Folk kommer til å tenke, jeg er helt merkelig. Men jeg er jo ikke artig engang. Fine kjær, skal jeg ta trøya også? Vi går da. Sånn ser det ut når vi går. Der ja. Akkurat sånn. Der er enda en hemmelighet. Det er det. Men jeg synes Amalie, altså Amalie fortjener 100.000 abonnenter. Nei, men nå gir du deg da. Men ikke noe mer enn det. Og når du når 100.000, og nå må jeg vite, da skal du få noe du ønsker deg. Fra meg. Nei, noe du ønsker deg da. Hva ønsker du deg? Tidjobb. Hæ? Jeg betaler. Herregud, du stresser meg når du går så bort. Ja, men jeg merker jo så god. Pizzasløtt. Ja, nei, men det var egentlig overut. Here's Pizza Hut. Pepperoni og sånn. Gå til campusen nå, så skal vi kjøpe noe å drikke. Så skal vi spise. Så må jeg pakke til LA. Eller vi begge må egentlig pakke til LA. Men vi har en storytime. Når vi var på stranda i sted, så kom det noen... Eller nei, det kom en mann i alle dager. Da kom en gutt, og han bare... Hey guys, do you guys smoke weed or anything? Og vi bare, no. Where are you from? Vi bare, Norway. Everyone so pretty in Norway? Eller hva var det han sa igjen? Is everyone so beautiful as you in Norway? Og jeg bare... Nå har vi hentet pizzaen, og så skulle vi innom supermarkedet for å kjøpe litt vann. Og så skulle jeg betale for Kristine sitt også. Og så sier jeg, and hers too? Eller as well, eller et eller annet. Eller et eller annet. Og så sier han sånn, så gikk det litt tid, og jeg bare, and this one? Og han bare, just say hers. Is he hers, his hers? Them, eller et eller annet. Ja, masse dritt, og jeg bare, what? Just say hers. Where from? Are you Germany? Germans? Og jeg bare, nei, vi er fra Norge. Og så sa han et eller annet om landet, jeg bare, prøvde bare å komme meg ut her. Jeg ble dritfløy, jeg ble dritrød i ansiktet når han sa det. Jeg skjønte ikke hva jeg gjorde galt. Nå skal vi hvertfall spise det. And edit, so, and pack, and we're, yeah, I'm gonna talk to you later, bye.